Jeg skulle gjerne sett på en TV. Da er valget enkelt. Denne lekkere 28-tommeren fra Finlux er helt ny, og er bedre enn de fleste. Den bare koster mindre. Du får toppbilde kombinert med den beste Nikam-stereolyd, og en fjernkontroll som virkelig er lett å bruke. Og det beste av alt? Nå selger vi den for 7490, eller 750 kroner måneden i ett år med kjøpekort. I år kjøper vi inn 40 000 TV-apparater. Du får kvantumsrabatten.